Og den siste forklaringen, tror jeg, på at vi tåler døden så dårlig og derfor drømmer oss inn i udødelighet, er at Gud for veldig mange i dette landet nå er død. Og jeg innbiller meg at det var for mange av oss greier å dø da Gud var her.